Alle vet jo det at litteratur det øker ordforholdet vårt. Derfor så har jeg med en liten bok til dere. Tenkte jeg skulle lese den. Den ligger sånn oppe mot der hvor dere ligger på intellektuelle nivå og sånn. Hør godt etter. Den heter Mikkels bursdag. En vakker dag sto Miffy veldig tidlig opp, og ga seg selv en tannpuss, og en vask fra topp til topp. Her Miffy da. Og frem fra skapet hentet hun selskapskjolen sin. I dag har Miffy bursdag, da skal hun være fin. Fioler blå. Nå skal du herren flytte meg få. Juling!